Hjertelig velkommen til Tett på med Vegard, spalten der vi stiller norske kjendiser spørsmål som ingen andre tør å stille, og får de svarene som ingen andre får. I dag har vi fått besøk av en, en tungvekter innen norsk musikkliv som egentlig ikke trenger noen videre introduksjon. Maria Mena, veldig hyggelig å ha deg her. Hva driver du med på for tiden? Akkurat nå så driver jeg og ferdigstiller en ny plate. Okay. Og så jobber jeg litt grann med forskjellige ting som er litt sånn hemmelige, men det blir veldig gøy. Okay. Men du har jo tidligere vært ganske åpen rundt dine tunge perioder i livet. Og du har jo vært utsatt for ganske alvorlige hendelser med norske kjente menn. Og vi kan begynne med den første skjellsettende opplevelsen, som var tilbake når du var 16 år. Hva var det egentlig som skjedde? Det som skjedde var at jeg var på vei på jobb den dagen. Jo, i hvert fall 6 år før jeg hadde liksom kunnet legge det bak meg. Ja, for det sitter godt det sitter i en godt. Sånn ting. Jeg sliter jo litt med traumer fra før, så det sitter skikkelig. Og vi kan jo like godt først som sist avsløre hvem dette var, for det har du sagt at du var villig til å si. Hvem var det som gjorde dette mot deg? Navnet hans er... Ja, det er jo oppsiktsvekkende, og han driver jo på fortsatt. Han har jo sine programmer fortsatt. Han får fortsatt lov å holde på, og jeg er litt satt ut, for jeg vet at jeg ikke er den eneste. Det er veldig sterke historier du kommer med her. Vi er veldig glad for at du deler det med oss. Du oppsummerer og synger veldig fint i den nye låten din, som du snart skal slippe. Kan vi få en liten smakebit av det? Ja, det kan du. But you... Det er fantastisk. Veldig flott egentlig avrundet der. Tett på med Vegard er ferdig for i dag. Vi er selvfølgelig tilbake igjen snart, men inntil da, på gjensyn. Takk for at du har sett på. Vil du se mer av den dyrehagen her? Whoop, whoop, whoop. Ja, så gikk deg en cola og sleng deg ned på sofaen og få med deg Ylvis på Holmen med Kalle og Magnus. Klikk her, subscribe, like, comment below, YouTube der, Dplay her, dyrehagen! YouTube her, ikke sant?